og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Hvis du ikke har sett meg før, så heter jeg Mina og 16 år, og på min kanal så gjør vi ganske mye forskjellig morsomt. Som for eksempel i dag, så skal jeg gjøre en part 2 av en video jeg gjorde for en stund siden, som dere digga, bare at denne gangen så er det en liten vri. I forrige video så fikk jeg vennene mine til å komme på besøk til meg og velge et antrekk ut fra de klærne jeg hadde allerede, og finne en kombinasjon som jeg kanskje ikke hadde brukt før, og som var litt dem. Denne uken derimot, denne uken så har jeg fått vennene mine i klassen min faktisk til å velge et antrekk til meg, bare at denne gangen så har hun valgt ut fra sitt eget klesskap. Jeg går i en design- og håndverkklasse, som betyr at jeg er veldig åpen for å være den du er, eller jeg føler i hvert fall at vi er veldig komfortable med hverandre, og alle er den de er. Noe som er helt ypperlig, og jeg digger det med alle de jeg går i klasse med. Men det betyr også at vi har litt forskjellig stil, så jeg tenkte at hvor gøy hadde ikke vært å kle seg som klassen sin i en uke, og sett hvor langt utenfor komfortzonen de kunne pushe meg. Jeg tenker det også er litt gøy for dere å se, fordi at jeg er jo ikke lik størrelse eller fasong som mange i klassen min. Jeg er gjerne litt lavere og er veldig, veldig tynn og veldig, veldig liten. Men jeg skal prøve å ta utfordringen med strak arm. Jeg skal bruke klærne uansett hvordan form og sitt er. Jeg kommer til å vlogge litt hver dag og på slutten av dagen rate antrekket. Hva jeg syntes, om det var varmt, komfortabelt og om jeg ville brukt det igjen. Jeg kommer også til å snakke med de som har valgt antrekket og spørt hvorfor de valgte akkurat dette her, og så videre. Men jeg tror dere skjønner konseptet, så vi kommer egentlig bare sette i gang. Men ja, velkommen til dag 1. I dag er det Jenny i klassen min som har valgt stilen min. Jeg vil si at Jenny er den som bruker mest farger i klassen. Hun er veldig glad i gult og rødt og å shoppe brukt, og jeg digger å shoppe brukt selv, så vi får se om vi finner noen likheter. Men hun har i hvert fall pushet meg langt over komfortzonen min i dag, og det kommer dere til å se nå. Så dette er antrekket Jenny har valgt ut for meg. Altså, jeg har sett Jenny gå i dette selv, men da har hun liksom kompensert det med noe annet. Nå føler jeg meg bare som en svær påskekylling. Men jeg digger at hun har valgt skjørt, fordi at jeg elsker skjørt, og jeg elsker de detaljene på skjorta. Eneste greia er at skjorta er litt lang i armene, men det gir mening, fordi at Jenny er mye lengre. Fasongen derimot sitter utrolig fint rundt livet og sånn. Det skjørtet er stretch, så det har hun klart veldig bra. Jeg ser jo ut som den sola. Jenny har også pannelugg, så jeg vet ikke helt hvordan jeg skulle fått det til å ligne på noe, og jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med håret mitt enda. Kanskje jeg prøver å sette i en sånn der dot som har gått rundt på Instagram, hvor man liksom kan få pannelugg og sånn. Nei, vi får se hva denne dagen innebærer. Vintage, fargerik, ubeskrivelig, in your face. Jeg har egentlig bare på meg det jeg liker. Toppen er fra Vermoda, tror jeg. Skjørtet er fra Big Pop. Kåpen er fra en bruktbutikk. Fordi jeg har litt lengre bein enn deg, så det hadde ikke passet i noen av buksene mine, så skjørt, og du liker skjørt. Hvorfor den er gul? Fordi jeg liker gul. Jeg tenkte det hadde vært gøy for deg å gå med noe litt sånn. Mina prøver på en pannelugg. Der er han. Det ser ut som et av de folkene som er i den Grinch-villagen nå. Da er vi hjemme igjen, og det er ganske mye senere enn etter skolen i sted. Nå er det ganske sent på kvelden, og jeg skal straks legge meg. Men jeg bare tenkte å ta en siste oppdatering på det gule antrekket. Alt i alt så var dette en ganske utfordrende dag. Jeg har aldri gått med så sterke farger før på skolen. Over til rating. Jeg kommer til å gi det terningkast. By the way. Som komfortmessig så vil jeg gi det faktisk en 5 av 6, og det er kjempebra. Neste kategori, det er varme, og der vil jeg gi det en 4. Så over til det mest avgjørende spørsmålet, og det er, vil jeg gått sånn her igjen? Probably not. No offense deg, Jenny, men jeg følte ikke jeg rocka denne stilen sånn som du gjør. Jeg føler at et antrekk hadde blitt mye bedre om jeg bare fikk lov til å style for eksempel toppen med et annet type kjørt, med litt sånn der mer nøytrale farger. Men ja, da legger jeg meg, og så ses vi i morgen. Velkommen til en helt ny dag, og i dag er det dag 2, som betyr at det er Celine som har valgt antrekket mitt i dag. Jeg tenkte å kjøre litt Celine-stil i dag, og ta en dot, og litt sånn minimalt med sminke. Hvis jeg skulle beskrive stilen til Celine, så måtte det vært at den er veldig sånn chill, jeg tar det som det kommer, jeg liker litt merke fra Junkyard for eksempel. Det er liksom den viben der, men det er liksom helt motsatt av min egen stil, da, for å si sånn. Sånn er da dagens outfit. Det er en Abercrombie og Fitch hette genser, eller har den hette? Ja, det har den.
varmt, så er det Adidas bukser. Det er veldig uvant å gå sånn her, for dette er jo kjente merker begge to, og det er veldig typisk dagens ungdomsstil, vil jeg si. Greia mi er at jeg er ikke så glad i å gå i sånne klær, rett og slett fordi at jeg føler at jeg blir lik alle andre. Men altså, sånn, egentlig så gleder jeg meg til i dag, for dette er veldig komfortabelt, og jeg digger å være komfortabelt. Misforstå meg rett her, så gleder jeg meg til å se Celine i dag. Kanskje jeg matcher litt med hun, hun har vist tre sånne Adidas bukser, så det gjorde ikke noe at jeg lånte den en dag. Men vi snakkes! Jeg tror jeg vil beskrive stilen min som veldig avslappet og komfortabel og veldig sånn chill. Det er vel mer komfortabel stil veldig ofte. Det er et antrekk jeg veldig ofte kunne gå til selv, så jeg liker det veldig godt. Så det er veldig min stil. Genseren er fra Abercrombie & Fitch og buksa fra Adidas. Da er jeg hjemme fra skolen igjen, og jeg har tatt ned håret fra Dot til hestale, fordi at den dotten bare falt ut hele tiden. Skal jeg være helt ærlig, så digget jeg faktisk dette antrekket. Det var kjempebehagelig å gå i. Ingen så på meg rart i gangene, og det var egentlig helt greit. Så da, over til rating. På komfort så må jeg gi det en 6er, fordi at det var et av de mest komfortable outfitene jeg noen gang faktisk har brukt. Denne her genseren var så digg. På varme så ville jeg kanskje gi det en 5 av 6. Om jeg ville gått med det på nytt, probably, ja. Jeg følte meg skikkelig komfortabel i dag, så antageligvis vil jeg gå med det på nytt igjen, ja. Celine, vi må bytte låne klær oftere. God morgen alle sammen, og velkommen til dag 3. Og jeg vet hva dere tenker. Hva skjer med bryna i dag? Og det skal jeg forklare ganske snart. I dag er det Håkon sin dag til å velge outfit, og det har han gjort. Håkon har en ganske sånn der vintage DIY I gjør det selv-stil. Håkon er ganske chill når han går på skolen og så videre, men han har liksom den der stylish-viben til deg i tillegg. Det som er litt morsomt i dag er at Håkon er mye høyere enn meg, som betyr at disse klærne blir veldig baggy, eller i hvert fall store på meg. Så jeg har brettet opp en del, jeg har tatt meg et belte ekstra, og ja, vi får egentlig bare se hvordan det ble. Og bare for å forklare brynene sånn kort, så har jeg brukt såpe på dem for å få litt sånn der større bryn. Mest fordi at Håkon har de største og fineste brynene som finnes, og de er liksom så naturlige, og Håkon har greie på bryn, ass. Så ja, sjokk. Dette er det Håkon har valgt ut til meg. Han har valgt ut et fullstendig blått outfit, egentlig. Som er egentlig motsetningen til Jenny, som hadde et helt gult outfit. Håkon går ikke i kjørt, som betyr at jeg fikk en bukse av han, og buksa ser sånn her ut. Det er en skikkelig guttebukse. Han har toppet opp den buksa med en blå t-skjorte, som det står cancel på, eller et eller annet. Og over den igjen så har han toppet det med en bomber jacket. Men ja, for at buksen skal sitte, noe de egentlig ikke gjør noe heller. Så har jeg toppet det med et belte, men vi snakkes på skolen, og så møter vi Håkon der. Den er litt sånn her og litt der, og litt bestefarbok. Litt sånn blanding av trender og gamle vintage-klær, på en måte. Buksa, den er fra H&M. Genseren er fra Carlings, og jakken er fra Carlings den også. Det er da Levi's, og den er vrengbar, så på den ene siden så er den blå, og på den andre siden så er den svart. Hvorfor valgte jeg det til deg? Jeg vet ikke. Jeg synes det er fint med blått og blått og blått egentlig da. Nei, jeg vet ikke. Da har jeg kommet hjem fra skolen igjen. En ting jeg fant ut utover dagen er at jeg kan vrenge jakka og ha en helt annen jakke inni enn utenpå, og det var litt morsomt. Men vi kan vel egentlig bare hoppe over til ratings, egentlig. På varme så må jeg gi det faktisk en 6 av 6, fordi at det var kjempevarmt. Det var så deilig å ikke fryse på skolen. Så neste spørsmål er, var det komfortabelt? Og helt klart ja, siden buksene ikke er stramme på meg i det hele tatt, så var det kjempebehagelig å ha på. Så det er en 6 av 6 der også. Hva søren, Håkon, dette klarer du bra. Og så kommer spørsmålet, ville jeg brukt det igjen? Der slipper jeg litt, Håkon. Jeg synes det er skikkelig kult, og særlig kult på deg eventuelt, men buksa sier jo seg selv at det passer ikke meg så godt. Jakka synes jeg faktisk er ganske kul, og den kunne jeg gjerne brukt over et skjørt eller kjole eller noe på sommeren, føler jeg. Det var egentlig dagen med Håkon. Vi snakkes i morgen tidlig, da det blir Camilla. God morgen, og velkommen til dag 4. I dag er det Camilla sin dag, som betyr russegenser og chill outfit, for å si det sånn. Så i dag har jeg egentlig bare satset på at hun har løst hår og har på seg litt sminke. Så dette er egentlig dagens outfit. Vi har russegenseren hennes i militærgrønn. Russegruppa hennes er West Point. Under russegenseren så har vi bare et par med Adidas bukser, som er veldig typisk Camilla. Hun har da valgt fargen mørkeblå, og skal jeg være helt ærlig, så synes jeg ikke militærgrønn og mørkeblå passer så godt sammen, men kanskje jeg ombestemmer meg i løpet av dagen. Men en ting jeg er helt sikker på i dag er at jeg kommer til å være kjempekomfy, og jeg gleder meg masse
klasse. Og så er jeg litt spent på hvordan det er å gå rundt i gangene på skolen med en russegenser. Kanskje folk ser annerledes på meg, jeg vet ikke. Men ja, vi får se hva dagen bringer. Og det er sånn chill, rolig, basic. Genseren er jo fra Innovarus. Øksa er fra Adlas. Øksa er fra Øg. Jeg vet ikke. Fordi jeg går jo hovedsakelig mest i russegenseren min. Jeg går jo veldig ofte i Adidas-bukser og sånt. Så det er et typisk meg-antrekk. Nå sitter jeg nemlig og redigerer og ser at jeg mangler å rate to av antrekkene. Jeg mangler de to aller siste, så jeg ser at jeg har slakket litt ut der. Så jeg tenkte bare å gjøre det sånn fort. Antrekket til Camilla, det husker jeg, det var skikkelig komfortabelt. Jeg digget det antrekket, det var litt morsomt å gå i gangene for å lese på genseren, og det er litt morsomt selv om jeg ikke er russ. Så ja, det blir faktisk en 6er på komfortabel. På varme så vil jeg gi det en 5er, om jeg ville gått sånn igjen, antageligvis, men kanskje med min egne fremtidige russegenser. Men ja, bra jobba Camilla. Hallo, i dag er det onsdag, og det betyr at det er Isha som har valgt antrekk. Når jeg tenker på Ishas stil, så er det enten glam AF eller chill AF. Det er no in between. Isha er enten eller chill, og det er så fint med Isha at hun liksom tør å pynte seg på noen skoledager, men samtidig også tør å være seg selv helt naturlig andre dager. Hun er liksom helt komfortabel uansett, og det er skikkelig inspirerende at Isha klarer det. Men som dere allerede kanskje ser, så har Isha pynta meg opp. Vi er på den glam-siden i dag, for å si det sånn. Jeg fikk også beskjed av Isha å ikke ta på meg highlight i dag. Fordi at Isha er veldig glad i highlight, og hun ville da påføre highlighten på meg selv. Nå står jeg da på badet på skolen. Veldig, veldig fint. Vel, outfitten er da en jakke, en rosa jakke. Det er litt dårlig lys her, så det ser jeg kanskje ikke så godt. Men det er en lysrosa skinnjakke. Og så ba jeg meg bare ta på et par svarte bukser, så det er mine egne svarte bukser. Litt sånn revying av mage og litt sånn. Det er jeg ikke helt komfortabel med, men da er det fint at de har en jakke, sånn at jeg bare kan lukne igjen hvis det blir for gære. Se her er det, Clara. Klare hvilke highlighter du er du bruker. Den er faktisk en drittass shit fra apoteket. Og så går jeg over til Becca Cutter. Look how cute it is. Og så er det Inglot sin. Hei, Bettya. Oh my god. Blir det glow, eller? Ikke ta på for mye. Nå har jeg sånn strek. Ja. Ser du ikke streken min? Ok, vi er Isha i dag. Så nå må vi ha strek highlighter. Hjelpende hånd her. Å nei! Jeg bruker noen hardtalk! Toppen er fra BigBook, og jakka er fra Sara. Og buksene mine er fra Gina. Ja, fordi det er ikke deg. Så jeg ville se deg i litt mer. Noe som viser litt mer. Jeg vet ikke, jeg går i mal. Slengbukser, helt garra. Slengbukser, svarte bukser. Jeg glemte visst å spille inn siste delen av Ishas antrekk også, så her er jeg igjen. Jeg elsker det antrekket til Isha, det er faktisk veldig meg, så dette her er veldig bra. Kanskje litt vel åpen for mitt smak og behag, men utenom det så er vi good. Varme, der vil jeg gi det en, kanskje en 4'er, for det var ikke så varmt. På komfortabelt så vil jeg gi det en 5'er, for det er passe komfortabelt. Denne jakka, det gjør at jeg ikke kan løfte armene sånn helt sånn som jeg vil, så derfor er det ikke en 6'er, men utenom det. Og vil jeg gått sånn igjen, definitivt Isha. Dette her klarte du med strak arm, og jeg digger stilen din. Jeg tror vi har glemt å ta en outro også, ja. Ja vel. Tusen takk for at du så på videoen helt til nå. Jeg vet at den er litt lang. Legg gjerne en like hvis du likte disse type videoene. Og kommenter kanskje hva du vil at jeg skal gjøre i min neste i en uke video. Dette er nemlig en ny serie på kanalen min som kommer til å hete i en uke. Og her kan jeg teste forskjellige ting. Jeg kan gjøre forskjellige ting. Dere kan bare komme med utfordringer. Og så håper jeg du får en fin dag, morgen, kveld, videre. Uansett når du ser denne videoen her. Og så håper jeg at vi ses i min neste video. Snakkes!